Tiger er jo en av de få uavhengige plateskapene igjen. Inngang til alternativ musikk. Som en distribusjon til Tor André Knudsen, som på den tiden var en veldig gjør-det-selv-greie nede i kjelleren til foreldrene sine. På 90-tallet, hvis vi var 93 eller 94 nå, så begynte jeg å gå på konserter utenfor Tønsberg, der jeg kommer fra. Og da husker jeg i Kongsberg, eller rundt omkring konsert da, så var det ofte en fyr som solgte skiver, som heter Tor André. Og jeg fant ut etterhvert at han, eller butikken hans, eller greia hans da, den heter Progress Mail Order. Og at han holdt til i Oslo. Og at han var den eneste som jeg visste om, som hadde så mye skiver som jeg var interessert i, men som jeg ikke hadde hørt om før. Ideen var vel å distribuere og presentere musikk til Oslo, eller til Norge egentlig. Musikk og band som man ikke fikk tak i noen sted. Det skulle være et sted hvor man kunne faktisk få tak i fysiske formater over disk. For det her var faktisk, jeg hørte så gammel ut, men det her var før. Eller akkurat rett før internett eksploderte, ikke sant? Så det var fortsatt liksom brev og utveksling av tapes og så videre. Så det var vel egentlig den eneste grunnen, var at det skulle være tilgjengelig for folk. For det var jo stor interesse for det i Norge og Oslo. Jeg hørte om det fra noen kompiser. Og de viste noen kule plater med musikk jeg ikke hadde hørt før, og så fikk jeg høre at jeg kunne få tak i mer sånn musikk der. Sinnssykt kult når man var i Oslo da, og fær på Tiger. Det var liksom det var en opplevelse. Tiger var jo det eneste stedet som solgte plater band jeg spilte i. Altså før platekompani og før noen gave up, som det heter. Faktisk. Kom inn på en musikal og hans gamle Pink Panther og var da. Hei, hvor kan jeg få tak i Inside Out? Nå sier jeg. Jeg har egentlig vært der siden jeg var 16 år. Kom inn der og hadde 10 000 spørsmål. Hatt et sted med noen som drev, eller var interessert i samme musikk som meg. Og helt klart har Tiger vært viktig for å bygge opp et miljø, også blant bandene her i Oslo. Som både som inspirasjon og som et sted å kunne gi ut og selge plater. Og møtes. Det var jo sånn butikk da, og mye snakk om i sånne bandmiljøer. Flyttet til Oslo. Jeg tror det var en av de
første butikkene man fikk høre om og flyttet til Oslo. Ja. Jeg tror det var rundt 1997, tror jeg det var. Da hadde jeg begynt å oppdage denne nye verdenen. Det var utrolig spennende. Så det for meg var en grunn til å begynne å jobbe med Progress, som det da het. For det var liksom sånn der utømmelig skilde av nye band og fanziner å sjekke ut. En enorm kreativ input. Tilbud fra dem heller, men jeg dro i studio og spilte inn han likevel, 30 000 kroner fra egen lomme og litt fond. Og så hadde jeg spurt på forhånd om de hadde plass, men hadde de ikke, de hadde hverken tid eller økonomi eller helt klart. Og så tenkte jeg, faen jeg vil kan sende en skiva. Vi hadde liksom halvveis tid med Norway Wrapped Records. Som året hadde vært med han, så jeg gikk ut også på. Men så sa jeg, tror jeg bare, Christian sa til oss, nei, ikke prate, for han visste at vi skulle gjøre en prate, for han hadde noe ut på dem som startet prate. En eller annen gang vi var på Tiger, tror jeg, og så overtalte han oss til å gjøre det, for det skulle bli sånn litt bra og nytt, og ja. I utgangspunktet var det ikke sikkert at denne skiva skulle gis ut på vinyl, men så sa de på fysisk format da, at jeg kunne både bestemme hva slags cover jeg ville ha selv, og at de var interessert i å trykke opp en vinyl. Så da var det liksom ikke noen spørsmål. Så jeg må la plata der eller noe, bare alle sjekke bandene. Vi er jo veldig på den do-it-yourself vi har innenfor death metal, da. Vi vil produsere våre egne skiver og mikse alt selv og så videre. Alt skal være på egen måte, og det appellerte veldig til oss at Tiger gjør det på samme måte. Jeg skal ikke si at jeg har gått dypt og bare funnet ut om det er noe sånn virkelig ideologi bak det, men de er hypp på å gjøre ting selv og at det skal ha et personlig preg, og det er noe jeg synes er jævlig kult. Stas for Tigers en del er at de har klart å holde seg ganske profesjonelle i tillegg til å være veldig idealistiske. Så det er en bra kombinasjon. Så det er veldig mange ting jeg ikke kan noe om. But is this love or is it just rejection? Som hvor jeg gjerne skulle vært sånn at noen bare sa jo, men gå i det studio. Det er en produsent for deg. Det er liksom sånne ting som jeg ikke som jeg ikke kan om. Men samtidig så tenker jeg at det motsatte ville jo vært helt forferdelig å ikke ha den friheten. Og fått føringer på hvordan ting skal være. Også sånn, og det er en veldig god følelse å vite at man eier sitt eget produkt. Det har vært en viktig del for oss hele tiden, og siden Tor André startet den butikken, så har han satt opp konserter og driver med distro, og lært folk hvordan man kan gjøre det, da, et alternativ.
Og man kommer jo, ikke fra hardcore og punkrock fordi at man har lyst til å tjene masse spenn og ha superproduserte skiver. Så man, det, er man liker, det er det man liker med råskapen og uproduserte. Bare ta ting og gjør det selv. Det er det som er sånn inspirerende med det. Jeg tror det er derfor det er utrolig mange som setter pris på Tiger, at de fortsatt faktisk gidder å kjøre den greia i 2011, liksom. Jeg tror den dagen vi slipper skive og ikke får den fysisk utgitt, så kan vi like gjerne legge opp for min del. Ja, det er ikke plate. Så kan plate. Jeg er veldig, selv om jeg jo eier 5 CD'er, så er jeg veldig glad i å se på CD'er. Og holde inn CD'er. Det er akkurat som jeg er veldig glad i å lese aviser eller lese et magasin også, uansett. Selv om jeg er mest på brukernettutgavene, så... Ja. Det er et eller annet eget med det fysiske for meg. Ekstremt viktig, det er liksom ja, en live konsert. Det er noe som kan stå i minnet til folk lenge og vise hva man har innenfor, men et fysisk produkt, en skive og sånt, det står der for alltid da, og det er liksom det setter ditt særpreg og hva skal jeg si, ditt budskap som band. I en fysisk form som alt kommer til å være der. Og så jeg mener det er ekstremt viktig, og jeg synes det er mye, mye viktigere å gi et godt album enn å være et godt liveband. For på grunn av albumet kommer til å leve for evig, mens minnet av en konsert bare fader og fader og fader, liksom. Jeg liker det at du kan faktisk holde det fysisk i handen, og der synes jeg også fysisk format er så bra, fordi de legger så vekt på de fysiske utgivelsene. Det at det er så gjennomført med... Det er liksom det er verdt å ha selve coveret, fordi at det er god artwork og... Ja, pop-coveret er liksom veldig bra. Jeg liker i hvert fall det. Jeg synes også ennå det er det kuleste. Men jeg merker jo kanskje at det blir... At det er mindre viktig nå enn det var for kanskje 5 år siden. Mm. Altså, men som band så er det også godt å få sitt eget fysiske produkt, ikke sant, i hånda og kunne putte det inn her. Det er vel det jeg tenker på når vi stiller det spørsmålet, altså hva som var ungdommen, hva av neste generasjon velger å gjøre, det tror jeg ikke kan styre. Men det er i hvert fall min mening, men jeg synes det er utrolig kult når man spiller band og faktisk får en skiva. Og så er det veldig viktig, uten å tenke på merch, salg også, å kunne ha med seg ting rundt. Man lever i en materialistisk verden. Man er ikke, vi er ikke blitt helt åndelige enda. Så liksom, jeg tror at det er derfor er det viktig på en måte for en musiker, for en maler, for alle som driver med noe spirit åndelig da, å ha et fysisk produkt og kunne vise til andre om ikke annet. Kjøp ikke digitalt. Jeg kjøper noe digitalt, ja, ass. Jeg streamer, ellers er det på vinyl. Jeg laster den her, og så jeg kjøper vinyl, det gjør jeg. Og da gjør jeg det på Tiger. Jeg har fortsatt diskmann her, så jeg kjøper bare plater. Jeg kjøper bare fysisk plater. Jeg kjøper stort sett vinyl, hvis jeg kjøper det, og veldig glad 7-tommer format. Og det er også veldig rart i forhold til hvis man skal være DJ. Og liksom, eller bare hvis man vil høre
Jeg synes det litt ordentlig at man litt mer aktiv som lytter når man på en ny, enn at det bare er bakgrunnsmusikk, liksom. En tid som er nå, spesielt, altså er det utrolig å holde fast på det fysiske formatet, noe som alle slutter med det, på en måte. Jeg tror hvis mange nok liksom bryr seg om det, så vil liksom musikken ha en helt annen verdi i det formatet enn det har, liksom, på en, som en fil på en datamaskin. Og liksom, du må lære opp de yngre til å skjønne at det er sånn det er, liksom. Og ikke inn på telefonen via Sony Music som en lav oppløselig MP3-fil, liksom. Du kanskje eier 5 CD'er eller... og kanskje 2 plater, og så det siste kjøpte nå på Torped for en kompis som jeg hadde sånn lansering der, så kom jeg på at jeg har jo ikke sånn platespiller heller, men det er jo viktig å støtte. Men sånn, jeg synes det som bra med Tiger er at de har vært sånn en måte, en sånn kanal for å tilgjengeliggjøre musikk lenge før det igjen, sånn før man lastet ned alt som fanns i hele verden, liksom. Og før internett var veldig, eller alle av internettene. Jeg prøver å kjøpe så mye som mulig, og særlig vinyl, da. Sånn, jeg tror fremtiden for nisjebransjene er vinyl og tapes og så videre, samtidig som man får gratis nedlastningskoder, for eksempel, som man får skiva digitalt i tillegg. Jeg tror kanskje at det går litt den veien at det er liksom vinyl som er det fysiske formatet, og så er det digitale løsninger som er mye kulere enn det man har nå, der man liksom har en form for helhetlig representasjon med alt som hører til, tekster, artwork, grafikk. Og det er jo liksom, det er jo veldig mye, mange nye muligheter liksom for video, eller ja, så hva det måtte være, det er jo nesten helt ubegrensede muligheter da. Nå er det i hvert fall ingen som ser det der. Hvor var linsa? Nei!